navnet over alle navnet Jesus, det stråler med en himmelsk glans. For intet annet navn kan gi oss frelse, intet annet navn enn hans. Skulle jeg lage en overskrift over den enkle morgenandakten som jeg holder nå, så skulle det være følgende. Det var her det begynte. Det var her det begynte. 1. Det er her turen vår begynner. I går så kom vi til hotellet i to forskjellige busser, og fant aldri helt ut av hvem skal være med i den gruppa. I dag har vi gjort det. Og første stedet som vi stopper, det er her. Det var her det begynte. Og i det ligger det en ganske flott symbolikk. 2. Det var her det begynte for Kornelius. Kornelius var ikke jøde, som Isar har fortalt oss. Han var centurion, eller høvedsmann, eller offiser, i den hæravdelingen som kalles den italiske. Tenk dere at her ligger en by som er 3 ganger så folkerik som Jerusalem. Pilatus bodde ikke i Jerusalem, han bodde her. For dette var hovedbyen. Når han var i Jerusalem under påskedrama og dømte Jesus, så var det fordi han var der oppe i høytiden for å muligens å være på ferie, eller for å holde orden på at ikke det ble oppstand. Det kan være ulike forklaringer på. Men her bodde altså Kornelius. Og bakgrunnen for det som skjer med han er jo Jaffa, eller Joppe, noen mil lenger sør, hvor Peter har dette synet i 12-tida på formiddagen, om duken som senkes fra himmelen og forskjellige ureine dyr, og så får han beskjed spis. Nei, sier Peter, aldri i livet. Jo, det Gud har kalt rent, det må ikke du kalle ureint. Og så skjønner Peter at dette her har noe med ting som skal skje å gjøre. Og det handlet om, det var den første ikke-jøde som fikk høre evangeliet, som kom til tro på Jesus, og som ble døpt med kristen dåp. Han er den første i den kjempeflokken som vi er en del av et par tusen år etter. Før Kornelius hører evangeliet om Jesus, før Den hellige ånd faller, og før han tar kristen dåp, var det ingen hedninge kristen. Han er den første. Kornelius, hvis han hadde levd i Norge i dag, så ville vi sikkert sagt han var en flott kristen personlighet. Det står at han var en from mann, han fryktet Gud, han ba alltid til Gud, og han ga mange almisser. Og vi ville tenkt at hvis en sånn hadde vært med i vår menighet eller forsamling, så ville det vært virkelig en pilar i Guds menighet. Men denne Kornelius, han var ikke kristen i det hele tatt, for han kjente ikke Jesus. Og hva hjelper det om vi offrer og ber og har alle de riktige tingene hvis ikke vi kjenner Jesus? Det var saken. Og det var her det begynte for Kornelius. Det var her han for første gang fikk høre ordet om Jesus. Han skal tale ord til deg som du skal bli frelst ved. Det var beskjeden Kornelius fikk fra engelen når han så skulle sende bud sørover til Jaffa og sende bud på denne jødiske mannen. Det var her det begynte. Og for oss som er her akkurat denne søndagen, for det er faktisk søndag, så er det sånn det må begynne for oss også. Det hjelper ikke om vi har 100 000 fromme og riktige ting på plass. Det handler om Jesus og et personlig forhold til han. Det var her det begynte. 3. Det var her det begynte med det vi kaller for misjon, eller hedningemisjon. Fra og med det som skjedde her, så blir evangeliet forkynt for mennesker fra alle folkeslag. Romere, grekere, svensker, nordmenn, kinesere, grønlendere, afrikanere, hva det er. Men det var altså her det begynte. Her brøt Gud en av sine egne oppsatte grenser. Han tråkker utfor jøde, samaritan,
og tråkker inn i hedningeverdenen og sier, nå forkynner vi evangeliet for alle folkeslag. Det var her, misjonen, den vi kanskje er en del av mange av oss, det var her det begynte. Så her er vi ved vuggen på en måte av det det handlet om. Vil du ta med deg det fra begynnelsen av Israelsturen vår? Det var her det begynte. Det begynte for oss, det begynte for Cornelius, og det begynte for misjonen. Så vi er i en strålende sammenheng, vi som er her. Og i stedet for å lese en bibeltekst før morgentankene, så får du det nå til slutt. Nå leser jeg hva Peter selv forteller om denne historien, når han kommer til Jerusalem og blir tatt i skole. Hva er det du har gjort for noe? Apostlene og brødrene omkring i Judea fikk nå høre at også hedninger hadde tatt imot Guds ord. Apostelgjerningene 11 fra vers 1. Da Peter kom opp til Jerusalem, gikk de av omskjærelsen, altså jødekristne, i rette med ham og sa, du gikk inn til uomskårne menn og spiste sammen med dem. Underforstått, det er jo helt galt. Da begynte Peter å forklare alt for dem i sammenheng, og han sa, jeg var i byen Joppe, mens jeg var i bønn kom jeg i henrykkelse og fikk se et syn. Det dalte noe ned liksom en stor duk som ble senket ned fra himmelen etter de fire hjørner. Og den kom like bort til meg. Jeg stirret på den og så nøye etter. Da fikk jeg se de firfødte dyr som er på jorden, og villdyrene og krypdyrene, jordens dyr og himmelens fugler. Jeg hørte også en røst som sa til meg, stå opp, Peter, slakt og et. Men jeg sa, på ingen måte, Herre. Aldri er noe urent og vanhellig kommet inn i min munn. Men en røst fra himmelen svarte meg da en annen gang, det som Gud har renset, skal ikke du kalle urent. Dette skjedde tre ganger. Så ble alt dratt opp til himmelen igjen. Og se, straks sto tre menn utenfor huset hvor jeg bodde. De var utsendt til meg fra Cesarea. Ånden sa til meg at jeg skulle gå med dem uten å tvile. Disse seks brødrene dro også med meg, og vi kom inn i mannens hus, altså her i Cesarea. Han fortalte oss hvordan han hadde sett engelen som sto i huset hans, og sa, send bud til Joppe etter Simon med tilnavnet Peter. Han skal tale ord til deg som du skal bli frelst ved, du og hele ditt hus. Men da jeg begynte å tale, falt den hellige ånd på dem, like som på oss i begynnelsen. Jeg mintes da Herrens ord at han sa, jeg døpte med vann, men dere skal døpes med den hellige ånd. Gav altså Gud dem den samme gave som han ga oss, da de var kommet til troen på Herren Jesus Kristus? Hvem er da vel jeg at jeg skulle være i stand til å hindre Gud? Da de hørte dette, slo de seg til ro. Nydelig. Da de hørte dette, slo de seg til ro. De priste Gud og sa, så har da Gud også gitt hedningene omvendelsen til livet. Det var her det begynte. Og når du henter fram Bibelen din ved neste anledning og leser fra Apostelgjerningene 11, så skriver du over kapitlet, det var her det begynte. Og når du kommer på aldershjem og er 95 år gammel og har besøk av oldebarna, så spør de, hvorfor står det, oldemor, det var her det begynte? Jo, sier du, jeg var sammen med Issar og en gråhåret radiopastor fra Norge og var på Cesarea der det begynte. Det er derfor jeg skriver det. Det er pedagogikk. Så ta vare på det, ikke sant? La oss be. Herre, vi takker at vi er ført trygt fram til Israel. Vi takker for nattens søvn og hvile.
Vi takker for dagen som har begynt så strålende med varmt og godt vær. Takk at vi er friske. Takk for Issar som leder oss trygt og fint rundt. For David som kjører. Velsign spesielt disse to i dager som kommer. Hjelp oss å ta vare på hverandre. Og hjelp oss, Herre, at turen til Israel både kan bli opplevelse og bibelopplevelse. Herre, gjør noe med bibellesningen vår etter vi kommer tilbake til Norge. Og så priser vi, Herre, ditt navn at det var her det begynte. La det få begynne også for oss, på samme måte som for Cornelius. Amen. Vi tar det siste verset. Når alle andre navn en gang må vike, Jesu navnet står som fjell. Dets purpurglans skal hele evigheten lyse med sitt strålevel. Navnet over alle navn er Jesus, det stråler med en himmelsk glans. For intet annet navn kan gi oss frelse, intet annet navn enn hans. Det var her det begynte. Amen. Amen.